Her står jeg med det nye albumet til Maria Mena. Det er i butikken i dag. Og Maria, du har en god dag i dag. Det har vært veldig gode kritikker. Veldig. Vel fortjent, men jeg selv. Og nå skal du spille for VG-nets lesere og seere. Hva er det du skal spille for oss i dag? For første gang på internett. Du synes det er litt skummelt? Ja, jeg synes dette er litt ekkelt. Men jeg har ikke internett selv og er litt sånn der. Jeg er liksom på SMS, det er liksom det beste jeg kan. Men vi skal spille to låter. Først en som heter The Spall of Wine, og så Miss You Love, som jeg sier. Jeg gleder meg. Vær så god. I don't the spall of wine, don't know how to feel, but I don't mind me both. As the night moves slow, you look more and more like someone I'd love tonight. Applaus, men vi håper at det er noen som ser på. Denne låta heter Trenger vi å stemme, eller går det fint? Det går fint. Denne låta heter Miss You Love. Det er den nye singelen. I've run out of complicated theories. Now I'm taking back my words. I'm preparing for the breakdown. Your t-shirt's lost its smell of you, and the bathroom's still a mess. Remind me why we decided this was for the best. Because I miss you. As often as I can, my goal is to reach your hands any day now. Please don't blame me for trying to fix this one last time. I have a hard time as it is, because